Komponer din egen introlåt. Lag den høyeste stabelen. Det to stykker opp på hverandre. Hvor mange sekunder må det stå? Og så kommer jeg til å klatre opp. Vi er der, der er vi. Fyll den røde flasken med nøyaktig 7,5 dl vørterål. Beveg deg fra A til Olli med flest gjenstander i en hatt. Jeg kan ikke snakke. Nei, kjenner du? Alt skal gjennom sila, tenk mens du er her, Lars. Gjennom sila, sånn, baby. Hva er det her på en genial idé, det?